Anvendt statistikk. Vi fortsetter nå med appendiks B, kombinatorikk. Og vi skal i denne videoen her se på situasjonen når vi har uten tilbakelegging i urnemodellen, og at vi har uordna. Det betyr at rekkefølgen vi trekker kulene på i urna, ikke betyr noe. Da skal vi i denne videoen her se at antall kombinasjoner, mulige kombinasjoner vi da får de trekka, er gitt ved denne formelen her, der altså N er antall kuler i urna, og K er altså antall trekk som vi trekker fra urna. Dette er altså situasjonen som vi ser på, og vi har altså, og i det tilfellet vi har en rekkefølge, det betyr at det er ordna, det betyr at rekkefølgen er viktig. Da så vi tidligere at antall kombinasjoner vi får er gitt ved den formelen der, som altså er antall permutasjoner P. Det så vi på i en tidligere video. I denne videoen, så skal vi her se på at vi rekkefølgen ikke betyr noe, altså at vi har uordna. Det betyr at når rekkefølgen ikke betyr noe, så vil vi da nødvendigvis få færre antall kombinasjoner enn det vi hadde i denne situasjonen. Så det vi forventer her, i det som dreier seg om denne videoen her, som er denne situasjonen, så forventer vi da færre antall kombinasjoner enn det vi hadde i dette tilfellet. Så når vi da har K-trekk, så gir det altså K-fakultet per mutasjoner. Dermed så ser vi at antall per mutasjoner som vi hadde sist gang, delt på K-fakultet, antall permutasjoner som K-trekk gir, den kombinasjonen her, det tilsvarer da vår situasjon. Og så kan vi da sette inn for den blå her, så setter vi da den inn dit nå, og når vi gjør det, så ser du at den blå her, det er jo da den her, og grunnen til at vi deler på K-fakultet her er som sagt at vi har da færre antall kombinasjoner i den situasjonen vi nå ser på, der rekkefølgen ikke betyr noe, sammenlignet med den blå situasjonen. Og vi har da mer presist K-fakultet antall permutasjoner færre i den situasjonen som vi nå ser på. Derfor så må vi dele på den grønne K-fakultet her. Så da den nye kombinasjonen som består av både den grønne og den blå, den har da fått et nytt symbol, som vi kan, er da bare en sånn stor parentes, N og K, sånn som dette der, som alternativt også har bare fått C, men N oppe til venstre, og en liten K nede til høyre. Så om vi skriver det på denne måten, eller denne måten, det er bare en kortnotasjon for N og samme tingen, der er det det vi mener da, at det betyr denne her nå. Så la oss da formulere det i en setning, det vi nå nettopp har sagt. At i det tilfellet vi har uordna trekning, det betyr at rekkefølgen ikke betyr noe, om at vi har uten tilbakelegging, altså uten, både U og U om du vil. Totalt antall mulige trekk da, eller antall mulige kombinasjoner som vi kan få, som vi da kaller N, store N, er da gitt ved denne kombinasjonen her av fakultet, som har fått denne notasjonen og denne notasjonen her. Legg også merke til at dette er ikke noe brøkk. Det er noen som skriver en brøkk her, men det må vi ikke gjøre. Den må vi ta bort. Så dette er da antall kombinasjoner vi kan få under den situasjonen vi har, uordna og uten tilbakelegging. Så den kalles også binomialkoeffisienten. Denne her, den kombinasjonen der, kalles binomialkoeffisienten fordi at den inngår i såkalte binomialformel. Og binomialformelen, der har vi da de koeffisientene som er foran A og B. Det er da den her, og det er da koeffisientene i binomialformelen som da inngår her nå. Så det er antall mulige kombinasjoner som den kombinasjonen der får når vi utfører den potensregningen der. Dette var bare en digresjon. Og grunnen til at vi tar det med i denne videoen her, er da at den formelen her,
som er biominalkoeffisienten, som vi skal bruke til å gjøre telling med i statistikk, den inngår også i matematikk, og spesielt da i biominalformelen. Og siden dette er telling, så er det da, så sier denne noe med antall kombinasjoner vi får i den situasjonen vi er i. Så denne kalles altså biominalkoeffisienten, som vi kommer til å bruke veldig mye i det kurset her. Så en liten kommentar. I dagligtale så uttaler jeg denne som N7K, altså N-valg-K. Altså vi har da N-kula i urna, og vi velger K-kula fra urna. Og kortnotasjon, så bruker vi som sagt den der, som er da C, står da for combinations. Altså hvor C står for combine på engelsk, eller som betyr da å kombinere antall kombinasjoner. La oss ta et eksempel fra urna vår, og vi ser igjen på situasjonen der vi trekker kula fra urna. Og vi antar som tidligere at vi har uavhengige kuler, og kulene er identiske, det betyr at de er like store. Vi har da et uniformt utfallsrom, så kulene er like store som sagt, og da skal det ringe en bjelle i hodet vårt, nemlig at vi da kan se på urnemodellen. Og da har vi en situasjon her som vi ser på, er at rekkefølgen ikke er viktig, og det er uten tilbakelegging. Så det er uordnet og uten, så det er den situasjonen vi ser på her. Da vet vi at det er denne formelen som gjelder, for da er vi i en situasjon der, vi har, der det er biominalkoeffisienten som styrer antall kombinasjoner. Vi ser på det tilfellet da vi har totalt 10 kuler i urna, og vi trekker da 3 trekk som vanlig fra urna. Så spør vi spørsmålet, hvor mange forskjellige valg har vi? Hvor mange kombinasjoner har vi? Svar. Vi ser da på den urna her, og det vi gjør først, vi tar da nå og ser på først den blå delen her nå, der faktisk rekkefølgen betyr noe, og så tar vi etterpå og bare deler da på trefakultet, sånn som formelen sier, altså fordi at K-fakultet er i vårt tilfelle trefakultet, som er 1 ganger 2 ganger 3, som er lik 6, så det deler vi på det. Etterpå. Så vi ser nå først på å visualisere den blå delen, og da ser du at vi nå trekker 3 ganger, så vi gjør da 3 trekk, der vi da tar 3 kuler som vi velger herifra, og da ser du at vi har da uten tilbakelegging, og den blå her, og også den grønne, er da uten tilbakelegging, men vi ser nå på at om vi rekkefølgen betyr noe i det blå tilfelle, så vi ser på det nå først, for da bruker vi den formelen og deler da på den grønne K-fakultet etterpå, for vi vet vi har færre antall kombinasjoner når rekkefølgen ikke betyr noe. Så ser vi det at i den blå til situasjonen, da rekkefølgen betyr noe, så kan det for eksempel være sånn at det første trekket er det der, andre trekket er dette, og det tredje trekket blir det der. For eksempel da en 4, 5 og 7. Så da har vi en formel for den blå situasjonen der rekkefølgen er viktig, men i vårt tilfelle så bryr vi oss ikke om rekkefølgen, og derfor så må vi da dele på den K-fakultet der i vårt tilfelle, og da får vi at vi setter inn den her, inn i formelen her nå, når n er lik 10 kuler som vi har her, og vi har 3 trekk. Da er det det samme som kortnotasjonen, den her, med da, som du ser, n lik 10 og k lik 3. Og da kan vi sette inn i fakulteten, altså da setter vi inn i hele kombinasjonen her for å finne antall valg. Som regel så lar vi datamaskiner regne ut dette der, men det, nå tar vi det med for komplettets skyld, og da får vi 120 valg. Så legg også merke til at den videoen der vi bare så på den der, der rekkefølgen bestyrer noe, så fikk vi 120 mulige valg, eller 120 mulige kombinasjoner. Når vi da tar med også den grønne her og deler på K-fakultet, så får vi da 720 delt på 3 fakultet, og 3 fakultet er 6, som er da 720 delt på 6, som er da 120, sånn som vi har i vårt tilfelle.
Så da tar vi, så da, det er jo rimelig, for det at når vi, som jeg nevnte da, når vi, rekkefølgen ikke betyr noe, så får vi færre valg enn det vi hadde når rekkefølgen betydde noe. Altså, vi tar da 720 delt på 6, og får 120 i vårt tilfelle med de tallene vi har. Og ta et annet eksempel med kort. Vi har en kortstokk på 52 kort. Og vi har en pokerhånd som består av et utvalg av 5 fra kortstokken på 52. Så hvor mange pokerhender har vi? Altså hvor mange forskjellige kombinasjoner av femmerkort kan vi ha i en kortstokk? Svar. Situasjonen vi ser på er altså at rekkefølgen ikke er viktig, altså uordnet, og vi har uten tilbakelegging. Så vi har u der og uten der nå. Da vet vi at det er denne formelen som gjelder, altså binomialkoeffisienten. Og i vårt tilfelle så har vi da 52 kort, altså 52 kuler i urna om du vil, for dette her det er jo like kort, så det er da urnemodellen som gjelder. Vi har da at vi skal trekke 5 kort. Så da er antall kombinasjoner vi har, eller antall pokerhender om du vil, som vi kaller da store N, det er da 52 kort som vi har, som er 52 kuler i urna, så er det, skal vi velge 5 stykk. Da setter vi det inn i den formelen der, og bruker GeoGebra, Excel eller kalkulator, og da får vi knappe 2,6 millioner. Så konklusjonen er at det er knappe 2,6 millioner mulige pokerhender i en kortstokk på 52 kort. Så la oss da oppsummere det vi har gjort så langt. Vi har sett i den videoen her på situasjonen vi har uten tilbakelegging, og vi har uordnet, det betyr at rekkefølgen ikke betyr noe. Da fant vi at antall kombinasjoner som vi da får, antall mulige valg, er gitt ved den formelen der, som kalles også binomialkoeffisienten, og C står da for combine, eller antall kombinasjoner, der N er da antall kuler i urna, og K er antall trekk som vi trekker.